Ok, se for deg dette. Jeg på min vanlige runde på fabrikken bare for å sjekke at alt går som det skal. Plutselig hører jeg et skrik som ljomer gjennom gangene. Det sjefens sekretær. Hun har sklidd. Hun henger over kanten av den digre smeltegryta. Hele stedet fryser. Ingen vet hva de skal gjøre. Men jeg ikke hvem som helst. Jeg superskruemannen. Jeg spurter over gulvet. Metallføttene mine klirrer for hvert skritt. Armene mine vrir og vender seg som ekte skruer og griper tak i det nærmeste rekkverket. Jeg strekker meg ut, snurrer kroppen min som en drill, og når henne akkurat i tide. Hun sklir, grepet hennes svinner hen. Jeg roper, hold deg fast, jeg har deg. Med en kraftig vridning fester jeg meg i stålgulvet. Jeg strekker meg ned, hånden min forvandles til en diger, spiralformet skrue. Publikum gisper, jeg låser meg fast i armen hennes, og trekker henne opp centimeter for centimeter. Svetten siler ned ansiktet mitt, vel, hvis jeg hadde svettet. Girene mine knirker, men jeg slipper ikke taket. Endelig, med et heroisk løft, drar jeg henne i sikkerhet. Hun skjelver, men hun trygg. Hele fabrikken bryter ut i jubel. Sjefen kommer løpende, takker meg med tårer i øynene, og jeg bare tipper på hjelmen og sier, bare en vanlig dag på jobben for superskruemannen. Så, neste gang du i en knipe, husk, det alltid en helt rundt hjørne. Vær forsiktig der ute.